in the bus. Keep on walking, all the way. But keep on, deep down inside. Welcome to this beautiful refugee camp. You have to clean and fix your own rooms. Hindu. Det er noen buddhister også, ikke sant? Skulle du putte de mellom hindu og sunni, så blir det en slags buffer. Dårlig anlegg. Jeg er ikke dimensjonert for at hele jævla Afrika skal varme seg på det.